Hjärtligt välkommen i Nedsondagsskola och i Ebenezer efter det. Det är dejligt att själv inte kunna ha sondagsskola och ha det kunna här. Vi tar lika väl kunna ha sondagsskola på hända matan. Och vi får börja med synja några sanger samman och den första sangen vi får synja är Berskaska och nej ska fylla med. Alla det är i folder och jag hoppas det synja ordentligt väl vi är hemma. Det är lite vi får synja den nästa sangen. Värder att ära och värder att lova och värder att prisa han. Så är det den nästa sangen. Hanna, klart att ta fjärn? Djev och Herren ska löna dig. Yes, och här är några tecken till. Då dig? Ja. Ja. Djev och Herren ska löna dig. Det ständer att Gud älskar en glädjen djävare. Så det är ordentligt gott att ha det i hoa. Nu får jag ta en annan sang. Han röpte fullgörst. Han röpte fullgörst. Han är vår säkra. Satans valt är bråte. Biskor ser vår frukt. Ja, Jesus är Herren.
nästa. Uppa tindar gegnum dala. Yes, Randi, nu må man faktisk reise seg oppa. Det var ju så nästan. Vi ska flytta oss, va? Ja, och man kan inte så väl flytta sig där man sitter. Nej. Så nu får det rätta dig upp och vi får synja uppa till där gegnum dala. Yes, det ordentligt godt å fylles ved Jesus, ta et av gonger vel, og ikke minst ta et av gonger illa. Det godt at han vi. Vi tar å synge en annan sang. Hva tar det for en? Hver skapte blommorna. Hver skapte blommorna, ja. Öllun tøy som god til skapt, stjørnun og fuglun og öllun øron, så du og det bästa som han har skapt. Vi som det stender kronan av skaparversen. Og det fantastiskt att allt det flotta som vi søtja, kvendt det, så helt det god att lukka vel at og to, vi det bästa som han har skapt. Ungen sundagslutan han sanjen Randi, ja. Jesus bäst för barnarna. Han mamma synja att ha söndagsskola. Jesus bäste vinor barnarna. Jesus bäste vinor barnarna. Allt han tjamer, aldrig fler framme.
Någon kan sanka trätt, Arn Alex kommer att fortälja söva. Veveren sannleggen og løyve. Ja, veveren sannleggen og løyve. Så halde vært for deg så at det kunne opp etter. Og Arn vil presette dere nye hørende søva. Vi tackar Luka en sanka trätt att han ända halvtid och Alex släpper fram att. Men det var rätt att det kom upp och jag tecknen till ett lagt till klappa till. Men jag vill säga det veveren sannleggen och löv. Ungen kommer till färden utan vi mer. Det veveren sannleggen og løyve. Ungen kommer til feiren utan vi mer. Det veveren sannleggen og løyve. Ungen kommer til feiren utan vi mer. Det veveren sannleggen og løyve. Det veveren sannleggen og løyve. Hanna, vet du hva det var som sier veveren sannleggen og løyve og ungen kommer til färden utan vi mer? Ja, det var godt. Ja, vad var det Jesus som säger det? Ja. Ja. Vi får synja en sang att träd, och vi får spöa hur har föringar det. Jesus älskar mig och ja, Bibeln vad säger det. Jesus älskar mig och jag, Bibeln säger det. Skapet honom höra till, för han dig frälsa vid. Synja Ashley. Ja, Jesus älskar. Ja, Jesus älskar. Ja, det han älskar. Han sår mercy ur tär. Jesus älskar mig, han bär. Anglar mina synda sär. Öppen nu himmelen. För så vi kan släppa in. Ja, Jesus älskar. Ja, Jesus älskar. Ja, det han älskar. Han står mercy ur tär. Jesus älskar mig, han skall höja mig så tryggt och väl. Och till sista lovar mig ännu i himmelen tjasar. Ja, Jesus älskar. Ja, Jesus älskar. Ja, det han älskar. Han står mercy ur tär. Jesus, tack nu hjärsta vårt. Ger det halt till tempeltur. Du som döje fyre med. Lät mig liva fyre. Sørstefer! Ja, Jesus älskar. Ja, Jesus älskar. Ja, det han älskar. Han sår mercy ur tär. Och Arden Alex släpper att fortälja söva så må vi lukka synja för timos som har haft föringar där sedan senast. Och till två föringar det som vi där finns vita i alla fall. Räkol, hvordan går hon? Hon fyller faktiskt det halvtid. Hvordan går fyller hon?
Tjar. Hon fyller 20 år. Och så är det en som heter Poll. Hvordan går han bliven? 11. Ja. Rakul 20 år og Poll 11 år. Vi får synja for dem, og vi har alltid synja tverfer, som vi blir. Til loko, et bøtten her så glad. Vi kunne feire og henta sånn og der. At god til konsigne og tætje og i hånd. Til loko, til kjent og tråk. Til loko, et bøtten her så glad. Vi kunne feire og henta sånn og der. At god til konsigne og tætje og i hånd. Til loko, til kjent og tråk. Skal vi klappa for dem? Ja. Ja, kom. Hjertelig til dere. Ja. Herrens trygg og sikning innskjer vi Rakule og Poll, Sundagsland Nebneser. Da du kom Sundagsskolen etter, så skulle du nok få en gave fra oss. Så er det Alex. Gjør så vel. Takk for det. Jeg har ofte steg her i Sundagsskolen og sagt søvnene, men det er nok første for at jeg har steg i Ebenezer og ikke bøtt ned i Sundagsskolen. Det kjennes jeg synes løye. En dag så hukte jeg i et gammelt Sundagsskoleblad. Og jeg leser, det var fra 1900 og fors til øyelig lenge siden. Og her leser jeg en grønn som helt var så avhåverdt. Her stod at Sundagsskolen i Ebenezer var 100 år av bæt, 100 år gammel. Han er vi 100 år siden det begynte. Han var den første Sundagsskolen i Førjun, en 15-16 år eldre enn han som kom 18 år. Så også sier jeg, 1800 og fors. Og hva skriver vi til det? Jo, vi skriver 2021. Hvordan jeg er så færre i midtelen? 1900 fors var 100, og fra fors til 2020. Det er 141 år siden første Sundagsskolen var i Ebenezer. Det er lenge siden. Og alle årene så har vi yngst følge og bøtten å komme hjertelig velkommen i Sundagsskolen i Ebenezer. Jeg husker at hvis vi bød han som la teibøtten som var bøtten i 1800 fors å komme her i det, så har det vært øyelig gammel. Det har vært øyelig bakt og øyelig grå i herren. Og det er nekbøtt som har vært i Sundagsskolen så igjen. Og det fleste jeg har sitt her, i det så sitter vi 8 bøtt. Og det vet vi hvor det er støvann ved korona. Men i det kunne vi sende Sundagsskolen ut om vekkene i Ebenezer, ut i stående i statikken, inn i sjåvarpstatikken, inn i heldene, inn i iPaden, og de kunne hitje i kameren, i stoven, i hver det dere etter Sundagsland. Så i det feir der bjør til kun som i den heten, hjertelig velkommen i Sundagsskolen. Og vi for vi så ber denne stotta bøn. Gå og feir dere. Vi takker deg for det som vi tar oss sundt om, at to veveren, sannleggen og løv her. Og nå er ferdig at jeg gransker synder, eller ta seg synder ut fra åretøyene, så signer til dere, jeg bøn dere. Og i Jesu navn, amen. Og i Jesu 141 årene, så har grunntarstaveren, eller grunntarsteinen og i ødlån, vært hentet bøtjen som det sitter nå. Hette spurte dere, hørte dere si det, så sa det, hadde Bibelen, og det er pura rett. Hon har vært det som vi tar sunnkje ur,